Han omkom da han kjørte av veien på gamle E6 mellom Kløfta og Jessheim ved ett-tiden i natt. Politiet kan foreløpig ikke si noe om årsaken til ulykken. Og en annen person omkom etter å ha blitt påkjørt av et godstog ved 4-tiden i dag tidlig. Mannen gikk i skinnegangen ved Grorud stasjon i Oslo.